Spillpedagogikk. Dette her en forelesning av meg, Andrew Thomas, ved Høgskolen i Østfold, for de fabelaktige lærerne ved Gjelsnes og Kulandskolene, i forbindelse med det komprosjektet vårt i vår 2022. Og det en type oppgaveark eller aktivitetsark som går sammen med denne videoen, så pass på at du har det, fordi det noen før oppgaver og etter oppgaver til filmen. Så ja, vi skal snakke om tre ting i det gryende feltet spillpedagogikk. Og det handler om tre forskjellige motivasjoner til å bruke spill, utover at man blir bedt om å gjøre det av diverse politiske og pedagogiske aktører. Og hver og en av de en motivasjon som, som også en nøkkel til, til hvordan man skal planlegge timer med disse spillene. Og de tre ting, de tre motivasjonene at spill har en egenverdi, at spill har mekanismer, og at spill setter i gang samtaler. Og i det følgende så skal jeg snakke om spill generelt, fordi dataspill og sånne ting som brettspill, de har veldig mye tilfelles i, dette, i denne sammenhengen, og da kan man gjerne bruke begge to. Og øve på den ene for å bli bedre på den andre, for eksempel i pedagogisk sammenheng. Så, det første, spill har egenverdi. Det nå over 40 år siden fortellingen om en rødlegger, italiensk rødlegger, som skulle redde prinsessen fra gorillaen, den først dukket opp på skjermene til barna i hele verden. Og siden den tida så har dataspill og fortellinger som går sammen med dataspill utviklet seg, og noen fortellinger veldig sammensatte. For eksempel Legend of Zelda, dette nok et eksempel fra Nintendo, men det også noen veldig sammensatte kontrafaktuelle fortellinger, for eksempel. Og noen veldig enkle. Du i et kappløp for å komme mest eller lengst mulig til høyre side av skjermen. Eller, dette her en verden utforsk, sånn som Minecraft, ikke sant? Nå om dagen, spillutviklere ansetter både historikere og profesjonelle romanforfattere for å utvikle sine spill, så vi har kommet ganske langt siden den lille rødliggeren. Og de forteller fortellinger som engasjerer oss på andre måter enn romaner, som vi kan engasjere oss i, vi kan endre på spillet, vi er involvert på andre måter. Og det flere og flere som begynner å se på dette som en type kunstform. Så spillet har med andre ord egen verdi, og det enda viktigere hvis vi tenker på det som brettspill for eksempel, så en livsform som det et poeng å lære seg, nettopp for å være sosial, og vi må komme oss bort fra den ideen om at et brettspill eller dataspill handler om individer som skjuler seg bort i en kjeller. Nei, dataspill er sosiale, akkurat sånn som brettspill om det sosiale går over noen linjer til online deltaker som resten av verden, eller om det folk som samler seg fysisk for å gjøre noe sammen. Så noe av grunnen til å undervise om og med spill samme grunn som vi har for å undervise Ibsen, Grieg, Harry Potter og Charlie Chaplin. Det en del av vår mandat som lærere at våre elever skal utvikle et kunstnerisk, et fantasifullt liv. Det har som sagt egen verdi, men vi kan også bruke det til, til andre ting som andre deler av vår virksomhet. Fordi spill har mekanismer. Og vi kjenner til mekanismer i Tetris, som handler i stor grad om evnen til å rotere ulike geometriske former, og dermed har det noe med altså den typen symmetri som vi kan identifisere og bruke i Tetris-spill, for eksempel. Så, og jeg har med en gang forholdt det til læreplanen, men disse mekanismene
oftest egentlig, og særlig i spill som har en historie med, de gjenspeiler verden på et eller annet vis. I historiske spill, hvis du skatter befolkningen i den historiske simuleringen veldig mye uten å i tillegg gi dem brød og sirkus, så kommer det til å være opprør. De kommer til å slutte å betale sin skatte til å begynne å ødelegge ting, slik at all din utvikling er godått tapt. Og Tetris matematiske, men vi kan også se at for eksempel hvis du god til å huske diverse aspekter av fortellingen så langt, så så du også god til å drive med dette spillet. Så spill øving i å sette i spill, i å benytte seg av diverse mekanismer som kan være mer lidenskapelige. Spillpedagogikk, og det begynner å bli et stort felt, handler i stor grad om å isere den mekanismen, få elevene til å øve på den mens de lager et spill, uten at de nødvendigvis vet at de lærer seg noe, også ta en samtale for at de skal kunne anvende det i andre sammenhenger, slik som fagfornyelsen sier, at kompetanse handler om å være god til noe, det handler om å kunne anvende den kunnskapen, de ferdighetene i kjente og ukjente situasjoner. Heldigvis i dette tilfellet, aktiviteten dermed allerede organisert for deg, og du trenger bare å legge til rette for en god samtale, en samtale om læringen, som tar elevene litt på fersken og sier, oi, du har faktisk lært deg noe, og du trodde du bare spilte. Så den tredje da, hemmeligheten i samtalen, ikke i valget. Det å være en bedre viter og en kildekritiker, det kanskje bra når en elev, og vi vil gjerne at våre elever skal være kildekritiske. Men lærere, vi kan egentlig spare vars, fordi da kan vi la elevene komme inn i en situasjon der vi kan utøve den typen kildekritikken selv. Så å si, alle spill kan brukes med andre ord i utdanningen, og når de har feil, for eksempel i historiespill, når det noen feil akkurat sånn som i historiske filmer, eller historiske romaner, når det feil, så hele læringen den handler om å oppdage og analysere og si hva den feilen eller den unøyaktigheten sier, hva man prøver å si med den unøyaktigheten. Heller enn å bare si, nei, den skal vi ikke bruke, fordi det feil. Poenget at spill, de legger til rette for noen gode samtaler, og de samtalene kan hjelpe elevene til å oppdage disse tingene, til å utøve sine historiske ferdigheter, eller matematiske ferdigheter, eller sosiologiske ferdigheter, og analysere situasjonen. Det viktigste at du tenker PG, disse her aldersbegrensningene for eksempel, og økonomi og kanskje etikk, hvis det veldig mye valg i spillet, mye viktigere enn at du skal filtrere etter hvor vitenskapelige det fordi hemmeligheten alltid i samtalen. Når du først har lagt opp til et vakkert eller et fint spill, som det verdt at elevene lærer seg av egenverdi, eventuelt en mekanisme som elevene skal egentlig lære seg, da det samtalen som gjelder. Så vi bare ved begynnelsen med utviklingen av en god spillpedagogikk, og jeg regner med det kommer veldig mange bøker om dette etter hvert. Det enormt mye man kan bruke, men dette her var egentlig et forsøk til å komme oss forbi bare bruk av Minecraft som kan erstatte tegnesaker, som uten tvil bra og treffer mange prinsipper, men det finnes enormt mye mer der ute. Og legg merke til at disse tre aspektene ved spill, de utøver ulike prinsipper, de kommer til å ha egne typer pedagogikk som knyttes til det. Når spill har en egen verdi, for eksempel, så kan det hende det jeg snakker om estetiske læringsformer, og jeg kan legge opp til noen eksempler som av spill i arket som hører til den gruppa. Ting som har en mekanisme, så det kanskje et poeng å ha teamer som involverer å bruke og anvende ferdighetene i kjente og ukjente situasjoner. Så det en type induktiv tilnærming. Og når det hele poenget å legge til rette for en god samtale, da det en type utforskende teknikk. Kanskje det noe som ligner på en filosofisk samtale som vi allerede driver med i klasserommet. Så, men det mine forslag. Du finner enormt mye flere forslag, konkrete opplegg i disse bøkene her,
og eller der og, og dersom du for eksempel allerede en gamer og interessert i historia, så kan jeg virkelig anbefale History Respond kanalen på YouTube og podcasten som hører til denne nettsiden, fordi der det veldig proffe analyser av den gedigende industrien av historiske spill som utvikles nå om dagen. Det med andre ord et felt som dere kan bare ut og utforske. Masse lykke til.